Yeah, great. Om ca. 15 minutter så starter dag 2 av rettssaken, der Jan Erik Jannik Iversen er tiltalt for å ha presset milliardær Kjell Inge Røkke for et tosifret antall millionbeløp for å ikke oppgi ufordelaktige opplysninger om milliardæren. Og i går så fikk Iversen forklart seg. Det var sterke ord i retten da, Trym. Det var det. Jannik Iversen, som jo er en kjent skikkelse i Oslos underverden, får vi si, en kjent torpedo på Oslos østkant, selv oppga her i retten at han var pokerspiller, men også en fyr som kunne ordne opp i problemer mellom folk, og hvis det trengtes, så måtte nevene i bruk av og til, som han uttrykte det selv. Og det han da hevdet til retten her i går, det var at han og Kjell Inge Røkke da, hatt et langvarig kjennskap til hverandre siden år 2000, at de da ble involvert på begynnelsen av 2000-tallet, altså rundt 2002, og at Røkke da skal ha tilbudt ham 100 millioner kroner for å få fjernet finansakrobaten Christer Tromsdal, altså bedrageridrømte Christer Tromsdal, som skal inn og vitne her i dag. Spesielle med det her er altså Røkke kaller disse anklagene for absurd, at han ikke har noe kjennskap til Tromsdal i det hele tatt, at han bare kjenner Tromsdal via mediene. Men den angivelige årsaken til dette ifølge Iversen skal ha vært at Tromsdal skal ha vært en av de som skal ha sittet på et lydopptak hvor Røkke da figurerer, som skal ha vært ufordelaktig for ham. Om det er noe hold i disse opplysningene, det er helt at det aner vi ikke, og Christer Tromsdal mener selv at dette høres litt sannsynlig ut, og at han tror ikke Røkke ville gjøre ham noe vondt, men det vi vet skjedde i 2004 var jo at Christer Tromsdal ble skutt i beinet av Jannik Iversen i en bil på Frogner. I den dommen der så er det ganske, kommer det ganske klart fram at det skal ha vært, altså den konfrontasjonen mellom de to var på grunn av et pengebeløp som Tromsdal lånte av Iversen, og at han ble dømt da for at det ikke var et vådeskudd for uaktsomhet med våpen, og fikk 7 måneders fengsel, ganske kort fengselsstraff sett i forholdet, men det var da man fant at det var en veldig lang saksbehandlingstid, og man mente også at det var uaktsomhet av våpenhåndteringen. Men du kan si det Jannik Iversen forklarte var jo tvert motsatt av hva Kjell Inge Røkke kom inn her og sa etterpå. Ja, og Iversen forklarte seg altså først i går. Det har tatt lang tid å få han i tale, fordi at denne saken har blitt utsatt 2 ganger, og han har jo nektet å snakke med media før dette her. Men når han var ferdig i går, så møtte han media her ute, og vi skal høre hva da han hadde å si til pressen. Hvordan skal vi tolke at Røkke vil ha Tromsdal fjernet? Hva betyr fjernet? Hva mener du? Hva tror du, ja? Jeg spør deg. Fjernet, goodbye. Og du skulle ta livet av Christer Tromsdal? Fjernet. Hvorfor har du ikke sagt dette tidligere? Hvorfor skal jeg det? Fordi du har vært i retten for det. Og så? Da valgte du å ikke si noe, nå har du valgt å si noe. Er ikke det lojaliteten innenfor den oppdrag jeg gjør? Det kan godt hende. Er det det du mener? Hva tror du? Hvor mye skulle Røkke være villig til å betale deg for dette? 100 mil. Hva ble enden på viset? Du skjøt han i kneet. Hvorfor ble det sånn? Det ble sånn det ble. Hvor mye penger fikk du for det? Du snakket om 200 000, at han satt deg inn på en konto. Fikk du de pengene? De pengene jeg har fått. Har du fått noe mer? Ingen kommentar. Hva er ditt forhold til Kjell Inge Røkke nå? Jo, det er jo akkurat som du går til en boksering. Du sier hei og offer ordentlig, og så får vi ta den krigen som kommer, og så er det en vinner. Hva tenker du om han? I dag er det ingen vinner av oss. Hvordan blir det å se han i retten, og han kommer jo hvert øyeblikk? Bare hyggelig. Hvorfor mener du? Jo, for tiden har jo gått. Man blir jo eldre, man må jo se hvordan situasjonen er. Håper du at de starter en etterforskning på de påstandene du har kommet mot Røkke i dag? Det er ikke mitt problem. Det var en ting jeg synes er vanskelig å forstå. Er det båtsertifikatsaken, eller er det disse båndene, Christer Tromsdal? Hva var motivet? Det er båndene. Hvordan har det vært å sitte her i dag, da? Veldig deilig. Det har vært en fantastisk opplevelse, for at jeg kunne få sist å si sannheten og legge frem mine der. Så, men du har brent inne med dette noen år i så fall? Ja, og du kan tenke hvor mye kreft det tar. Ja. Så, men det er ingen vinner her. På et tidspunkt blir du også stoppet av dommeren. Du var jo litt rørt også når du trakk frem dette med familien. Hva kan du si om det? Det ligger mye følelse i en familie. Jeg er en familiefar. Og det er ikke sant, når det først er far og bestefar, så er det klart at det koster krefter. Men hvordan har det rammet de? De har rammet veldig hardt. De er de tapere. Ja. At jeg har påtatt meg det oppdraget jeg har gjort og skadet min familie på det, det må jeg stå til ansvar for, det må jeg leve med. Så du mener det er din egen feil at familien er i denne situasjonen? Nei,
Ja, jeg er jo en del av det. Ja. Jeg er ikke noe helgen, jeg er en gangster, jeg. Men jeg er en gangster med stor G. Har du trua Kjell Inge Røkke? Jeg har aldri trua Kjell Inge Røkke. Når du sier at du kan lekke ting til presten hvis han ikke, hvis det ikke kommer til en avtale? Nei, ikke noe avtale. Det er at han skal gå til politiet. Det er det vi diskuterer, ja. Politiet sier at de skal undersøke om det er grunnlag for å etterforske disse påstandene om at Røkke skal ha gitt deg torpedoppdrag. Hva er din kommentar til det? Ingen kommentar til det. Det får politiet gjøre som de vil med. Jeg er mann, jeg står for det jeg har gjort. Jeg tar en straff hvis jeg er med for en straff. I don't care. Her kommer Jan Erik Iversen også tilbake. Trym, du kan jo gå bort og se om du får han i tale. Nå skal jeg bare sitte og være tilskuer sammen med dere. Kose meg, slappe av. Nyte dagen. Hvordan opplevde du gårsdagen? Hvordan opplevde du gårsdagen? Nei, det er mer relevant hva du tenker. Det er mer hva dere tenker. Det er dere som skriver. Hva forventer du ut av Christian Røkke og Frise Tromsdal og andre vittner som kommer nå? Det blir jo nye Harry Potter-historier, vel? Så vi får bare kose oss. Så er dere gode nå, kan dere skrive roman nå. For det er det som kommer til å bli der inne, tenker jeg. Hva tenker du om bakgrunnen her? Du er tiltalt for utpressing, og så tegner du opp et langt liv med Røkke, og din kjennskap til Røkke. Hvorfor er det viktig? Det er langt liv med Røkke, det er jo... Det er noen 10 år. Nei, det har blitt 10 år, på grunn av det som har kommet fram, men det er bare en 5-årsperiode. Så... Hva er bakgrunnen for at du mener det er relevant for retten all den tid du er tiltalt for noe som har skjedd i en mye kortere tidsperiode enn det du... Jo, det er noe ting kommer frem senere. Hvordan opplevde du de siste timene her på tiltalebenken i går? For meg selv? Ja. Jeg synes det er helt bra, ja. Du er ikke overrasket over noe Røkke kom med? Nei, det var jeg forventet. Han har jo fått all informasjon og sitter der fra alle advokater og alle systemer. Han har jo lomma full av cash, og han vet jo hvor han styrer den. Så det er ikke noe big deal. Men det er hans liv, så vi får se. Det er ikke noe som heter aldri blir straffet av Gud, da. Altså, tiltalte Jannik Iversen der, da, som gleder seg til å være tilskuer i dag, som han sier. Følger med på disse andre vittnene. Han ankom altså nå rettssalen, eller skal straks inn. Vi ser han her gjør seg klar. Vi kan jo også snakke litt om... Røkke, som er den som har anklaget Iversen, han forklarte seg i går. Det var også en ganske spesiell seanse. Det var jo det, og vi ser jo her nå, ikke sant, det er et stort presseoppbud, det er tett med TV-kameraer, fotokameraer og fra alle store mediene i Norge, ikke sant, som følger denne saken, og du ser det bare når Jannik Iversen kommer inn, og hva kan du tenke deg da, var liksom når Kjell Inge Røkke kom inn i retten her i går, så var det et salig kaos. Og så kom han inn i rettssalen. Han var, gikk frem med bestemte skritt, hadde med seg en støttespiller, har ikke fått helt klart til hvem det var, men ikke sant, han satt seg ned i vittneboksen her. Stram i blikket, liksom, kikket seg rundt i lokalet, det var helt fullsatt, masse journalister, en del tilhørere. Han satt seg ned og begynte å forklare seg hvor han da sa at hvor tungt dette er for han og hans familie å få disse anklagene rettet mot seg fra Jannik Iversen. Han avviste jo alle sammen kontant, for å si det sånn, og sa at han hadde opplevd ubehagelige situasjoner i relasjonen med Iversen, og at han har blitt oppsøkt, og at han opplevde det som noe truende. Ja, det var ganske preget Røkke som kom inn her da, og vi har bilder av Røkke da han ankommer rettssalen. Tjenester i forbindelse med Tromsø. Kan vi få litt space? Ba du hjelp altså med Tromsø? Er det klart? Nei, jeg kan gå inn så lenge. Trengte du hjelp med Tromsø fra Jannik-retten? Ja, det skjer mye her i tinghuset nå, rett før vi skal inn og starte dag 2. Flere vittner skal inn i vittneboksen i dag, og den aller første som vi venter nå 9:00, det er jo tidligere politimann og leder for Delta, Anders Stortheimsmoen.
Trym, ja, det skjer ting her nå, men... Ja, det kan se ut som det har vært en endring i vittnelista, at Arild Holden, da, som tidligere var Jannik Iversens advokat, at han skal inn og vittne før Anders Snortheimsmoen, som jo var Røkkes livvakt da, under denne angivelige utpressingssituasjonen. Visst nok fordi Snortheimsmoen var veldig fleksibel på tid og kunne stille her når som helst, for å si det sånn. Så da kan det se som det Arild Holden, som jo jobber for advokat Elden også, som skal inn her først da, fra klokka 9 i dag. Så at det litt rokeringer på tidsplanen. Sånn det ofte i rettssaker at man er litt fleksibel og ja, det jo travle folk da, får vi si sånn. Det blant annet Røkkes sønn som skal inn her, som måtte reise til USA. Disse toppadvokatene har jo omtrent det daglige rettssaker og fengslingsmøter og andre oppgaver da, så da er man litt fleksibel på tid for å få. Det jo viktig å ha denne vittnen først her når disse vittnene stevna da. Holden som da tydeligvis skal inn nå klokka 9, det knytter seg spenning til hva han kommer til å si, kanskje spesielt etter det vi hørte i går. Ja, det gjør det. Altså, poenget her jo at på høsten 2017, hvor da vi vet at disse lydopptakene ble publisert i VG sommeren 2017, Jannik Iversen sier han ble forbannet og såret på grunn av det som ble fremsatt der. Det var jo da Røkke og Per Orbeland som hadde samtaler som Orbeland hadde tatt opp, hvor de også snakket om Jannik Iversen. Og det vi vet jo da, Jannik Iversen begynte å sende meldinger til Røkkes sønn. Disse meldingene ble lagt frem i retten i går. Det var ganske tydelige meldinger. Hvor faren din? Hvor han på jobb? Han på høstferie? Det var en knyttneve-emoji der et sted. Nå hadde han også møtt opp i resepsjonen på Aker, der hvor Røkkes sønn jobba da. Og så ble det da avtatt noen møter til slutt på advokatfirma Eldens kontor med Arild Holden til stede. Ifølge Røkke var det Arild Holden som ga ham råd om å takke ja til slik møte. Og Arild Holden skal også ha vært til stede i minst et av disse møtene da. Så det klart at han kan ha noe tilføre her i forhold til hva de Røkke og Iversen har sagt, selv om de virker jo relativt enige om hva som faktisk har skjedd på disse møtene. Mm. To minutter til det begynner. Du får kanskje gå inn og få deg en plass. Du får med deg alt fra starten av. Ja, det skal vi gjøre. Vi skriver jo også så det suser her inne. Så vi skal holde leseren og seerne oppdatert gjennom dagen. Veldig bra, Trym. Takk skal du ha i første omgang. Vi fortsetter altså sendinger her fra Tinghuset i Oslo utover dagen når det blir pauser, og vi kan oppdatere dere med hva som har blitt sagt ifra vitneboksen. Yeah, great, yeah.